Hallo alle ute, velkommen til Block Party! Nå spiller jeg på The Hive. Målet med denne minigamen her sånn, er rett og slett å bare stå på den blokken som man får i inventoren sin. Du skal få den til å matche den som du har i inventoren, og så skal du bare stå på den. Alle andre forsvinner. Nå må jeg stå på gul, som dere sikkert ser. Men det gjør jeg jo. Jeg pleier alltid å høyreklikke, så jeg ser at det er riktig farge. For det er noen som ligner på hverandre, og da kan det bli lurt å dø. Så nå skal jeg til denne. Ja, det er riktig. Vi skal hit. Så ser dere at alle gjør det, vet du. Alle høyreklikker. Det er taktikken, folkens, for dere som ikke vet om det enda. Det er det folk gjør. Så kan du også bli god i dette. Boom! Ingen døde. Har de laget nye baner her, eller noe? Block. Den er der. Boom! Yay, det var en som døde. Noob. Skal vi se, det er den. Ja. Nå dør noen. Ja! Det var faktisk tre stykker som døde der. Det er en ny stikk igjen. Åh, power up! Vi tar den. Wow. Curse random teleport var det jeg fikk. Ok, det er derfor jeg ble teleportert. Skal vi se, white. Ah, der gikk det. Men de døde. Nå har vi 6 stykker igjen, tydeligvis. Lime, det er den. Eller? Nei, det var ikke det. Alle døde der. Ok. Nei, men vi ses i neste runde, folkens. Yay, velkommen til runde 2 av Block Party. Og vi starter rett på brun, ja. Eller er det grey, faktisk, her? Vi bare står her. YOLO! Oi, der ble banen. Nice. Hopp, hopp, hopp! Jeg fikk den, eller? Nei. Jeg tror ikke jeg fikk den, nei. Det suger litt. What? Hvordan klarte han det? Hvordan klarte han det? Han falt bare ned. What? Ja, noen folk, altså. Ok, der da. Det er riktig. Ok, folk er litt sånn dumme på Block Party iblant, synes jeg. De dør veldig tidlig i hvert fall. Hvor er White? Der er White. What? Hva skjedde der? Oi. Vi døde ikke i hvert fall. Men det var rart. Vi ble tepa. Åh, den her må jeg klare, ellers er jeg noob. Ja, den var ganske lett. Yay. YOLO! Måtte bare. Skal vi se. Waiting. White, det er jo her. Ingen døde. YOLO! Nå da, jeg tull. Jeg skal ikke gjøre det, altså. Det var faktisk en som gjorde det. Jeg vil stå her. HÄ? What? Ok, alle døde. Var det der en feil? Ok, det var litt rart. Men vi ses i neste runde, folkens. Yay, velkommen til tredje runde av, av Block Party. Jeg tenker at dette er de nest siste runde. Vi tar en runde etter denne her også, sånn da blir det siste runde. Sånn så vi får spilt litt. Det er litt morsomt med Block Party, faktisk. Block Party er litt morsomt. YOLO. Folk dæver, hva skjer med det? Dæver etter at de har stelt seg på riktig. Det er jo ganske godt gjort, synes jeg. Han fløy bare tilbake, han. Hva skjer med han? Jeg tror hvis du plasserer en blokk og hopper på han. Det er riktig, ja. Så flyr du. Er det ikke sånn da? Kanskje? Nei. Kanskje ikke det var... Wow. Det er... Hæ? Det tror jeg er noe sånn. Nei, jeg fikk den ikke. Limux, et eller annet fikk den. Ok. Det var teit. Skal vi se, hva skjer nå? Sign. Jeg klarte den akkurat. Det var mange som derfor der. Så det er 7 stykker igjen nå. White, den var jo rett her. Jeg sto nesten på den. Ingen døde. Og jeg er alene med en ann. Eller noe sånt. Brown, den er her. Du, ingen døde. Det er bra gjort, folkens. Bra jobba, ass. Kjempeflinke dere er.
Vi døde ikke, yay, vi kjempeflinke. Vi må klare å vinne denne runden her. Åh, jeg er dum. Nei, jeg ser dere i siste runde, folkens. Velkommen til siste runde av Block Party. Jeg skal ikke dø så tidlig. Det gjorde vi ikke heller. Men de to døde, ja. Bra jobba, folkens. Klapp, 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 klapp. Jeg skjønner ikke at folk klarer å dø så tidlig. Eller første runde skjønner jeg ikke at folk klarer å dø. Selv om jeg har en kompis som har klart å gjort det også. Det er veldig rart. Jeg synes det er veldig sært. Så kan vi se. Det er denne, ja. Den skal vi klare. Hoppe, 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 hopp. Hoppe, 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 hopp. Hei. Du hadde kult hår. Det var regnbueaktig. Black. We got the black shit. Det hørte sikkert bra ut. The black shit. Oh! Jeg vet ikke om jeg skrek en gang. Noen ganger er jeg rar. Og så er det en som dør. Det hele greia. Jeg er jo lille omtrent. Jeg skjønner ikke det, de folka der. Men de skal ha medalje da. YOLO. Folk klarer å dø etter at de står på den. Jeg skjønner ikke. Ja. Det er så bra gjort å dø på den der. Ok. I can see it. Dø, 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 dø! Det var fire stikk, da. Nice. My ain't a kind of don't. Nei, jeg tullet. Ingen døde? Jo. Etter at alt sammen... det er så bra gjort. Jeg er veldig glad i de som gjør det. Alle overlevde. Bra gjort, folkens. Bra jobba. Brown, den har vi her. Ja. Ingen som tok feil farge. Så vi spiller ikke med fargeblinde folk, nei. Shit, det gamla jeg på den, og det var riktig, så det var bra. Det er fire stykker igjen, da. Ok. Ingen døde. Søren. Dominger! Kom igjen. Yes! Shit, nå er det finale. Meg mot en annen. Jeg skal jo klare dette. Nei! Nei, tusen takk for at dere har sett på Block Party, folkens. Dere kan spille dette på hivemc.eu. Så snakkes vi i neste episode. Ha det!